Når vi skal regne ut pH i en svak base, så er ikke det egentlig noe spesielt forskjellig fra å regne ut pH i en svak syre. Det blir den samme prinsipielle framgangsmåten. Det kommer en eller to forskjeller som dukker opp her likevel. Den viktigste er det som kommer her nede i punkt 6 og 7. At når vi skal, siden dette er en base, så klarer vi ikke å regne ut oksonionkonsentrasjonen direkte. Sånn at vi går veien om å finne først konsentrasjon av hydroksidioner, sånn at vi kan regne ut pOH, og til slutt da finne pH ut fra den sammenhengen her med pH pluss pOH er lik 14. Så kan det også være noe med å finne basekonstanten, men det kommer vi tilbake til. Vi begynner alltid med å sette opp protolyselikevekten, sånn at vi har oversikt over hva som skjer. Jeg juksa litt, sånn at jeg bare drar den inn fra siden. Dette er ammoniak, NO3, reagerer med vann og tar til seg et proton, per definisjonen på base, sånn at da blir den til NH4+, og vannet som har gitt fra seg protonet sitt blir OH-. Og likevekt, siden det er en svak base, og 1-1 reaksjon. Så skal vi sette opp uttrykket for basekonstanten. Da gjør vi det akkurat på samme måte som vi gjør når vi setter opp for syrekonstanten for en svak syre. Det blir sånn. Produktet av konsentrasjonene på høyre side over konsentrasjonen av det som er på venstre side. Så langt så vei. Så skal vi finne basekonstanten. Når vi fant syrekonstanten, så slår vi opp det i de kjemiske tabellene. Hvis vi slår opp i Gyldendals tabeller, den siste versjonen, så vil vi si at vi finner ikke basekonstanten til ammoniak. Vi finner ikke basekonstanten til noen ting. Det vi finner er syrekonstanten til ammoniumionet. Og det kan vi bruke. Nå har vi jo lært før, ut fra vannets ioneprodukt, at det er en samme tallmessig sammenheng her. Altså hvis hvis vi tar konsentrasjonen av oksoniumioner ganger med konsentrasjonen av OH-ioner i vann, så vil det alltid være lik 1,0 ganger 10 opphøyd i minus 14. Så vi har sagt at den sammenhengen gjelder uansett, uavhengig av hvor stor H3O pluss og OH-ion-konsentrasjonen er. Hvis vi jobber litt med dette uttrykket her, det skal vi ikke gjøre nå, vi kan bare godta at det kan vises, så kommer vi frem til, eller kan komme frem til, og klare å vise at hvis vi ganger sammen KA for en syre, med KB for den korresponderende basen, så er det også lik 1,0 ganger 10 på det minus 14. Ja, her er jo basen i denne sammenhengen her er jo ammoniak, og den korresponderende syra er ammonium. Altså den ene går til den andre ved utveksling av protoner. Sånn at hvis vi da når vi ikke finner basekonstanten for ammoniak, men finner syrekonstanten for ammonium, så kan vi bruke den sammenhengen her til å regne ut hvor stor basekonstanten er. For da får vi at, hvis vi gjør om dette uttrykket her, at KB blir da lik 1,0 ganger 10 minus 14 deler på KA. Vi sikkert får det sette noen parenteser rundt her for å holde orden på tallene. 1,0 ganger 10 minus 14, ja. Dele på KA. Ordne opp i den, sånn. Størrelsen på KA finner vi i tabellene. Så hvis vi setter inn det, så får vi da videre at dette her er 1,0. Ganger 10 opphøyd i minus 14, parentes, dele på, og så skal vi ha verdien av KA for ammoniumionet, og den er ifølge tabellen 5,6
10 opphøyd i minus 10. Parentes slutt, og rydde, så får vi den. Og når vi regner ut det, det kan vi enten gjøre på en kalkulator, eller vi kan få PC-en til å regne det ut på et eller annet vis. Under 10 minus 14, deler på 5,6. 10 i minus 10, så får vi svaret at det er lik 1,8 ganger 10 opphøyd i minus 5. Så det er størrelsen på basekonstanten for ammoniak. Så blir jo da neste trinn, når vi har kommet så langt, å sette opp en tabell som gir oss en slags oversikt over kjente og ukjente konsentrasjoner før og likevekt, sånn som vi gjorde for syrer, sånn at vi vet hva vi skal sette inn i uttrykket for basekonstanten og regne ut. Her begynner vi jo da med en konsentrasjon på 0,1 molar for ammoniak, og til å begynne med så har vi da ingen O- minus, og vi har ingen ammoniumioner. Nå er det O- minus den vi skal regne ut, O- hydroksidionkonsentrasjonen, så vi setter x på den, og da blir den også x, siden som før, 1 til 1, får vi laget 1 av den, får vi laget 1 av den, og samtidig så har vi brukt, hvis vi har laget 1 hydroksid, så har vi også brukt opp 1 NO3, sånn at for konsentrasjonen ved likevekt for ammoniak er 0,1 molar minus x. Så da kan vi sette størrelsen på syrekonstanten og de konsentrasjonene vi har funnet her nå inn i uttrykket. Skal vi se. Flytte den litt opp, sånn. Sette det inn i uttrykket for KB, sånn at vi kan regne ut hva O- ionkonsentrasjonen er. Størrelsen på KB er jo da 1,8 ganger 10 opphøyd i minus 5. Det er lik, og så skal vi sette inn x-ene og sånt noe her. Parenthes, konsentrasjonen av O av minus er x, av NO4 pluss er x, sånn at da får vi x ganger x, rett og slett, over brøkstreken. Og under brøkstreken så skal vi da ha det som er igjen av ammoniakionene, og så 0,1 minus x på et slutt. Enter. Og så kan vi da be Mathematics-tillegget i OneNote om å regne ut dette for oss. Høyreklikke. Trykke på beregn og løs for x. Så får vi opp svarene her, og som vi så i den videoen om svake baser, her får vi jo to svar. Den negative vil vi ikke ha, så den kan vi ta bort. Og den nøyaktige løsningen her sier oss ikke så veldig mye, så det vi gjør, vi setter for eksempel kursoren her mellom likhetstegnet og tallet, og sletter alt som står til venstre for den. Høyreklikker på den greia her, trykker på beregn, og så regner den ut et mer fornuftig desimaltall. Og det vil da si at det vi har regnet ut er konsentrasjonen av OH minus ioner. Så vi skriver det litt mer sånn ryddig. Konsentrasjonen av OH minus er da lik, og hvis vi gjør om dette her til standardform, så er det 1,3 ganger 10 opphøyd i minus 30. Molar skal det være til slutt der. Det blir en feil. 3, 10 opphøyd i minus 3, sånn, og så kan vi sette på molar da med likt 1,3 ganger 10 minus 30 molar for PO for O- minus ionkonsentrasjonen. POH skal jo da være den negative logaritmen til det tallet vi har kommet fram til her. Så hvis vi begynner med å regne ut loggen, vi kan bare skrive inn da en sånn formel. Logaritmen til parentes 1,3, og så må vi ha den C-dotten. 10 opphøyd i minus 3, tallverv, parentes slutt. Høyre klikket, så kan vi be matematikktillegget om å regne ut det for oss. Først så bare
Tar ned en mellomregning der den rydder. Høyreklikk en gang til og beregn, så får vi vel ut et tallsvar her. Minus 2,88 er logaritmen. Det vil si at vi kan si at pOH er jo da den negative til minus 2,88, så bare fjerne, altså gjøre om fortegnet, er lik 2,9 hvis vi runder av til en desimal. Så har vi da til slutt at ut fra den sammenhengen her, pH pluss pOH er lik 14, og det vil si at pH vil da være lik 14 minus pOH, som er lik 14 minus 2,9. Som da skulle bli noe sånt som 11,1. Og det er prosedyren for å regne ut pH i en svak base.